Ja, han det. My Heart Is Yours heter Norges bidrag til Eurovision Song Contest. Didrik Solli Tangen heter mannen som synger den, og stort mer vet vi egentlig ikke om han. Se på dette. Du har knyttet selv, eller nei? Det har vært litt vanskelig å knytte. Velkommen hit. Tusen hjertelig takk. Du har jo holdt deg... Altså, jeg har aldri sett før dette at noen vinner en Grand Prix eller Melodifestivalfinale, og så ikke er tilgjengelig for pressen etterpå. Ja. Det er jo hele poenget med å vinne den finalen, er jo at du skal være tilgjengelig for pressen. Jo, altså, det jeg tenker er at... dagens samfunn har blitt veldig sånn at man føler at man må stille opp på alt mulig. Ja, du prioriterte familien din, rett og slett. Ja, altså, på søndag så hadde jeg avtalt med familien at vi skulle spise middag. Men altså... Jeg ler fordi jeg vet hvor god middag de lager. Det er Dette her var jo avklart, eller avtalt for lenge siden, lenge langt. Ja, men det klart, men bruker jo altså, ikke en sånn avtale. I tida før finalen, da, og semifinalene. Jeg bor i Oslo, mamma og de bor hjemme i Porsgrunn. Så er det lite man får sett til de. Og jeg synes at det er viktig at de også får snakke med meg om hvordan dette her er. Og få vite litt om hvordan det faktisk er, da. Fordi... jeg er fra Porsgrunn, og dette her er faktisk ganske stort. Men tror du ikke moren og faren din egentlig ville stille den opp i avisa? Så du får se deg, heller at du sitter og spiser for 100.000. gang. Nei, jeg vet ikke. Foreldre elsker at barna er i avisa, jeg bare sier det. Det er din far som fikk deg til å begynne å synge, har jeg forstått. Ja, egentlig. Det var jo... Jeg holdt jo på ungdomsskolen med litt forskjellige sånn, opptredninger på litt show og sånne ting sånn her, da. Men det var faderen som på en måte pushet på det at jeg skulle gå og begynne å lære å synge, da. Og han har jo egentlig vært den som har vært mest pushy med lekser og få deg en utdannelse, og så kan du bli ingeniør og alt sånt der. For han har holdt på som tømrer i hele sitt liv. Og tok en master i miljø- og energiteknologi da han var 40. Så han har på en måte vært veldig sånn på dette med skole, og at det med utdannelse er viktig og for å få et... Ja. Synger han seg? Nei, men det som er så morsomt, da, det er det at han nå i ettertid har blitt veldig sånn inspirert av meg, og har faktisk begynt å ta sangtimen. Litt morsomt. Ja, konseptet kan tjene litt penger på at du og far din reiser rundt og synger, tømreren og... Du går jo på en veldig, det som er da kjent i Norge som en veldig fin musikkskole, hvor man da lærer opp vidunderbarn, Barratt Bues musikkskole. Og jeg tror du er den eneste på den musikkskolen som også mekker bil. Det kan nok hende. Men jeg har alltid vært litt sånn... Jeg hadde moped da jeg var 16, og hvis dette her skjærte seg, ikke sant, eller det gikk noe gærent, så sendte du ikke det på verste. Da mekka du selv, ikke sant, og det synes jeg alltid har vært moro, å holde på med ting. Og nå har du en bil som du er veldig stolt av. Jeg er veldig stolt av den bilen. Det er, vi har et bilde av den, det er... det er en Renault Clio 94. Ja, men jeg synes den er fin, jeg. Du valgte fransk. Jeg valgte fransk. Jeg er veldig fornøyd. Den har gått mange mil.
Ja, hva problemet med Clion? Den mye, det trommelbremse bak, ikke det? Det trommelbremse bak. Jeg har enda ikke byttet de, så det veldig fornøyd med at de har holdt. Ok. Trekker den mye på bakhjulet på dekkene, eller det noe mye? Det forhjulstreft, så... Det rett, det hadde jeg glemt. Vi skifter tema. Du, som vant internasjonale finalen i Eurosong i fjor, Alexander Rybak, han sier at den største forskjellen på dere to, det at du øver mer og flørter mindre. Ja, nå har jeg uttalt meg om at han sier mye rart. At jeg øver mer. Jo, altså jeg øver mye, jeg gjør det. Og flørte mye. Jeg vet ikke helt hva han la i det uttrykket der, altså. Han har hatt mer talent. Han flørte veldig mye, da. Det er sånn samme som dere to, det. Loholm, jo. Ja, ikke sant? Mest talentfull. Trenger ikke Loholm øve så mye, da. Ja, det er Holm, du er Rybak, du. Mozart og Salieri, det er det som er det. Ser du på Grand Prix i Latinamerika, er det... Du, det eneste du har fått egentlig litt kritikk for, denne låten som vi fikk høre her nå, den er jo skrevet av en svenske. Som og skal fremføres da i mai her, og du har fått mye ros for den, og du har fått litt kritikk for at du må øve på engelsken. Ja, det setter jeg pris på. Det er viktig at folk sier det fra. Ja, og at du synger, for den heter jo My Heart Is Yours, men du synger My Hard Is Yours. Og sånn... Har du tenkt på det før du leste det? Nei, jeg har ikke det, og jeg synes nesten det er litt trist da. Fordi at det er jo mange som har latt denne sangen her bevege, altså latt seg bevege av sangen. Ja, nå fordi vi trodde jo sangen. Ja, ikke sant? Det er derfor at jeg synes det er litt trist da, at det er kanskje mange som synes denne sangen var utrolig vakker nå, men også på en måte sitter man helt til, ja, han synger jo hard. Det kan funke bedre, så. Ja, kanskje. Drit i hardt. Hardt er bedre enn meg. Er det sånn at folk nå kommer til å bli mye mer opptatt av liksom de små feilene? Den T-en bør inn, kan man si det sånn. Den T-en bør inn, ja, hvis ikke så kommer det til å bli. Da dere hadde vunnet, så har jeg fått høre at det ble drukket veldig mye champagne. Faktisk ble det drukket bestilt og drukket champagne for over 16 000 kroner. Hvem tok den regningen? Jeg skulle jo sjekke til hotellet dagen etterpå. Og det var jo meg det stod på. Men jeg er jo student. Jeg hadde jo ikke de pengene. Heldigvis da. Så, eller helt tilfeldigvis. Så kommer faren min inn. Så jeg sier pappa. En stakkars tømrer. Pappa, vi har drekt champagne for 15 000. Ja. Ja, men... Det må vel til det, da. Altså, du... Så... Hva synes du om 15-16 000 i champagne? Her i Oslo, det er ikke knapt til taxi for 16 000. Vår neste gjest har også hatt mye å feire i livet. Dessuten er hun veldig god i engelsk. Norah Jones har vunnet et titals Grammys, og er den kvinnen innen jazzen som da regnes som. Som har solgt flest album i verden de siste 10 årene. Og du har garantert for eksempel hørt denne.